Ja, det er jo påske snart. Eller si det er påske. Og i påsken er det jo mye kriminalitet. Ja, det er det. Lynvingen og Robin, har du noen gode tips til de som velger å holde seg hjemme i påsken? Nei, det har jo vært veldig mye kriminalitet i akkurat på i påsken. Det er fordi påskeeggene blir veldig fort stjålet. Jeg har hørt det. Det som er smart er at du spiser påskeegget en dag før, så du ikke blir stjålet. Det kan hende at det er lillesøsteren din nå. Det du gjør er at du later som du har et påskeegg i skapet, så setter du det andre under senga. Det er en ganske bra måte. Ja. I tissebåta, tenker jeg på. Da får du beholde det alene. Ja. Ganske sikkert. Har du noen tips, Lynvingen, til de som velger å reise på hytta i påsken? Ta med hunden. Ta med hunden, ja. Robin, har du noen tips? Ja, stå mye på ski. Stå mye på ski, ja. Ja, ha det gøy. Husk å gjemme påskeegget sitt. Er det noen steder man bør ha oppbevare påskeegget sitt på hytta? I skogen. Ja, under senga. Snurredassen? Ja. Ja, under senga, ja. Du kan gjemme det i utedom, men det er ikke sikkert at den blir like hele. Ja. Har dere to, Lynvingen og Robin, noen gode tips i forhold til fotball når det gjelder påsken? Går det an å spille fotball i påsken, for eksempel? Det du kan gjøre er... Bare snakk, du. Ja, det du kan gjøre er at... Det du kan gjøre er jo at du kan spille fotball hvor som helst. Prøve å finne de beste stedene. Ja, er det noen favorittsteder? Göteborg. Der er det fint å spille fotball i påsken. Ja, ja, da ser du Larsson og sånn. Ja. Lynvingen og Robin. Hei, hei. Husk det med tissebåta. Husk tissebåta. Det er viktig. Smile.